God morgen, Snøfall! Vi er i sminken. Her er vi bibliotekaren Luna, og dere kjenner jo Ynter. Vi der. Gjør det. Det er første gangen jeg skal være sprillende opp på biblioteket. Nei. Er det? Ja. Det er spennende da. Det er veldig spennende. Hva med deg da? Har du spilt her før? Jeg har spilt her en gang før. Oi, shit. To replikker. Wow! Ja, en, så da ser du meg. Dere har kanskje, kjenner kanskje ikke denne karakteren her så godt. Har du lyst til å fortelle fort hvem du er, hadde jeg å si? Ja. Luna. Luna jobber i biblioteket. Helt alene. Helt alene. Liker meg mest. Best alene. Ja. Men hun, er hun snill, eller? Ja, det synes jeg nå. Det er så godt du kan. Ja, hyggelig. Skal vi gå inn og se på setet? Og så meg. Jeg spør publikum. Wow! Ok, nå står vi på utsiden av biblioteket. Nå skal vi gå inn og se. Her er lampe. Veldig fine gardiner for å komme inn. Garderoben, liksom. Helt sikker. Det er veldig gøy. Det her er de som jobber på NRK. Det er regissøren Tonje. Og det er Maria. Der er den! I episode 1 av vloggene så er jeg og tester den her hjelmen, husker du det? Og så viser han rekvisitøren meg den der. Det er takstykket som vi skal bruke som veggstykke, sa han. Det er et takstykke fra Burma som vi skal bruke som et veggstykke. Det er lærlingen du var med i! Så gøy. Kevin, hva har du lyst til å ha du dialogs? God morgen, Snøfall! God morgen! Mens vi har ordentlig, så snakker jeg plassert på toppen av boken. Ser ned. Kevin, kan jeg det her? Ja. Nå skal vi filme en scene der jeg får veldig mange bøker som jeg skal lese. Og gir skitt på dysleksiet sitt. Så dette er ikke veldig gøy. Og så er det veldig tungt. Så blir det gøy. Yeah. Edda litt ekstra vekt. Ja, sånn, ja. Jeg traff bare deg. Vi har kameraet til. Flott takk da. Vi skal kjøre kamera. Kjør til 25.30. Hva tror du er bøkene her for å stille veien? Jo. Jo, skjermene skal være til høyre side. Ja. Og vær så god. Og så kan han få turistisk og astronomisk navigasjon for nybegynner. Skal jeg lese alle disse bøkene? Nei. Det er mange flere. Men jeg tror kanskje det holder med disse. Du kan sette deg ut på historien. Slutt å ødelegge det.
tror du kunne sortert de ute for den oppe vekk. Nå rigger vi om sånn at nå har kameraet vært oppe, og nå skal vi ta en ny vinkel. Jeg vet ikke hvem vi skal gå nært enda. Tipper vi skal kanskje gå nært meg en eller annen dag. Ok, gi plass til som ikke... Yo, vi er tilbake på NRK, og nå skal vi filme i studio her. Jeg gikk nettopp derfra, men jeg vil vise dere det her. For her er det et svært lager hvor de bygger ting. Se her! Det er Else Kåss Furuseth sin scenografi på Kåss til kvelds. Og der er det to nisser. Hei hei! Og der borte står Nytt på nytt. Kan du vise meg rundt inne i studio? Ja da. Ja, hva er det her for noe? Historien. Første julenisse ever. Andre. Tredje. Ja. Han var litt sliten. Men er det noen som ser hvem det er? Sandeep Singh heter han. I et eller annet. Ok. Sandeep Singh. Sandeep. Sandeep. Sandeep Singh. Og så kuvetten der. På fredager så har crewet her, eller folka, temadag. Sånn at man skal kle seg i forskjellige klær da. Eksempel i dag så var tema Tonje, som er regissøren vår. Så da måtte jo folka kle seg ut. I løpet av dagen har hun plutselig blitt noen år eldre. Så disse puppene har sunket litt. Han her klødde seg, måtte jeg si. Det er ikke lov å si. Men han måtte på do. Turte ikke ha på seg. I'm 35 with the top down, couldn't tell a hater they should get like me. Seem like everybody wanna be the boss, but it costs and these lames ain't shit like me. Drop a couple crypto fans, know my shit go, I ain't gotta tell them what it is. Tell them I'm a grown ass man, so you'll never fool me with the cap you be selling to the kids. Shorty, we the lords of the land, we wavy. Bad little mama tryna have a nigga baby. In a coupe seat color like gravy. Children of the sun, why these niggas so shady? Hvis jeg stiller under bordet da, ikke vil jeg høre dere. Og, vær så god. Ja. Det var hyggelig å se deg i dag. Ja, i like måte. Men hva gjør du? I dag? Ja. I dag så har jeg spilt litt trommer i orkestret, snakket med hyggelig folk. Det er koselig det da. Ja. Der. Hei. Hei. Hva skjer da? Nei, nå er det ikke så god stemning her. Ikke? Det er litt regnet og gjørmete. Litt regnet og gjørmete? Ja. Du har så kule sko da. Vi har polo-skull. Outfit check på deg. Hæ? Outfit check på deg. Jeg liker paraply mest. Har vi samme paraply? Nei. Ah, ja. Du har sånn bandana-aktig med sommerfugler. Åja, det har vi. Ja, så det er veldig god stemning i Snapchat. Ja. Nice! Jeg må et sol, jeg må jo. Hvis det ikke går an å jokse de foran det treet, så... Det her da, hvis det er vanskelig. Løy! Det går greit for dere. Jeg må et sol, jeg må jo. Løy! I'm 35 with the top down, quick to tell a hater they should get like me. Seem like everybody wanna be the boss, but it
cuffs and these lames ain't shit like me. Drop a couple bands on the crypto fans, no way shit go. I ain't gotta tell them what it is. Tell them I'm a grown ass man, so you'll never fool me with the cap you be selling to the kids. Nå filmer vi en kjempespennende scene som egentlig vennefolkets bil. Jeg skal blåse julekuler. Men jeg får ikke til det etter en lang dag hvor jeg ikke har fått til noen ting. Altså, jeg får ikke til noen som helst. Og så kommer jo så klart Ayla og Noah skal ha en kule blåst av meg. Jeg klarte selvfølgelig å knuse en glasskule. Vi er fortsatt på Julie sitt kontor, og nå skal vi filme en viktig scene for Pil, for det er Julius som har kommet tilbake etter å ha vært lenge borte, og overfører masse ansvar til Pil. Wow! Drop a couple bands on the crypto fans, no my shit go. I ain't gotta tell them what.